Da er vi på lufta, Christian. Hei. Ja, Da er det tid hallo. For Minecraft igjen, og jeg er her med min kjære bekjente Christian. Hei, Christian. Hei, men. Hei. Før jeg starter, så vil jeg bare gi en shoutout til Mikkel, og si at du er veldig kul. Det ønsket han å få høre. Nå skal jeg si det. Det samme gjelder Sofie Amalie. Du er kjempekul. Det er viktig å få fram de viktige tingene når vi spiller. Ikke sant? Greit. Vi skal bygge rakett. Ja. Trenger du hjelp med det, Kristian? Ja, jeg trenger hjelp. Vi trenger så mye ting vi kan få tak i, egentlig. Ja, skal jeg finne deg, eller komme til deg og hjelpe deg? Eller? Ja, nei, akkurat nå. Bare grave jeg litt. Ja, jeg går og tar en titt på hva vi har på gang her. Jeg ser du har bygget noen fancy ledninger, ser det ut som går langs en slags strømforsyning. Ja, jeg har bygget en strømledning. Oi, så her får vi en strømledning, ikke vær så. I stedet for alle ser du ikke at det er en strømledning. Vi tar en titt, ja. Skal se hvor er det du er da, kan jeg vise deg. Jeg er ved den borgen strømledningen går inn i, eller denne steinbygningen. Ok, hvis du bare blir der oppe, så kommer jeg med deg. Se her da, oi, oi, oi. Wow, sjekk dette, folkens. Dette her er hva man får til, vet du, når en bioingeniør, robotingeniør holder på. Ja. Christian er en biorobotingeniør. Skal vi se, hvor er det du er? Du er ved... Jeg er inne i huset. Jeg kommer ut nå. Åja, du er inne i der huset, ja. Ja, til. Skal vi se, hallo, jeg er borte. Hei, Christian. Hei. Her er Christian. Snipen 003. Se her, Christian. Det er meg. Ja. Og så her er vi i stasjonen da, hvor vi lager strøm. Ja. Og... Så går det gjennom strømledningen her da, som man ser. Ja. Og det er til raketten, ikke sant? Eller er det du som bare vil ha lys inne i huset ditt og ikke dele med noen andre? Det er litt begge deler. Det er litt begge deler. Jeg kan vise deg. Så her går strømledningen da. Ja. Og så håper jeg i fremtiden å kunne bygge det ut til alle boligene da, så alle får strøm. Ikke verst. Hyggelig. Og så her har jeg laget en liten woodcutter-hus. Ja. Så her kan man ta veden sin, og så kan man ta de maskinen der inne. Oi. Og så får man ved tilbake da. Spennende. Den kutter opp veden for deg. Virkelig, ja. Virkelig interessant. Ja, så den er i skogen her da. Ja. Men raketten, hvor er det vi har begynt å bygge den, eller har vi startet? Så ser du at det går nedover her, går det en ledning. Hvis du blir med her, Vemmen. Jeg blir med deg. Hvis du ser det hullet her, hopp ned i hullet. Hopp ned i hullet. Er det trygt? Ja. Vi dør ikke. Ok, åh, vi faller fort ned. Ja, det gikk faktisk bra. Hvorfor døde jeg ikke? Fordi det er vann her. Og hvis du lander ned, så går det bra? Ok, det gir fullstendig mening, men ok. Minecraft Physics 101, vet du. Ja. Så her, vet du. Her skjer tingene. Her inne. Oi, ja, nå er vi her, ja. Det var fint snart vei. Så skal vi se. Her har vi biblioteket. Oi. For det må man ha, hvis man skal lese og slå opp i bøker og sånt. Ja. For at ting skal gjøres. Og så har vi portalen til Nether her, tilfellet man skulle trenge noe Nether. Riktig. Og så her er hvor magien skjer, da. Ja. Nå er det ikke alle som vet hva Nether er for noe, da, Christian. Kanskje du kan fortelle det? Åja, nei, det er bare Minecraft-helvete. Ja, hvis vi går egentlig inn der, så kommer vi til helvete. Skal vi gå inn der? Ja, vi kan egentlig gå inn og se. Vi går inn og se. Vi tar en tid til helvete. Har du sverd? Ja, sverd. Ja, det har du. Det må man ha. Wow. Her er vi. Oi, hva er alle? Der er en trådmann. Det er ikke en trådmann. Skal vi drepe han eller? Vi tar den. Kom her da. Her var det mørkt. Au, jeg tar den. Jeg tar skade. Jeg brenner. Det er en flaggmus. Jeg brenner! Jeg brenner! Ja, jeg brenner også. Ja, det stoppet. Ja, takk for det. Ok, bra. Jeg var redd ikke skulle stoppe. Det hadde vært krise. Så det er Nether. Ja. Men jeg tror vi kanskje vil komme oss tilbake før vi dør. Ok, god idé. Vi er ikke klare for det her, tror jeg. Skal vi se. Der da. Altså, vi lukker dørene, så vi ikke kommer noe folk. Ja, for det skjedde en gang her. Det er viktig. Ja. Men, ja. Hva med raketten? Hvor bygger vi den? Raketten, den trenger veldig mange deler. Så først må vi egentlig bare samle alt vi trenger.
Riktig. Så... og så skal han til slutt bli laget i denne spesielle maskinen her, da. Aha. Vi har samlet alle delene. Oi, men får vi plass inn i den, da? Så hvis du høyreklikker på den boksen, oi, så ser jeg at det kommer en sånn byggeskjema til raketten. Ah, interessant. Mm. Det blir bra. Ja. Så var det den saken, da. Mm. Så, men ja, de trenger egentlig bare så mye materialer som mulig. Og hva, da trenger vi... Så jeg satte meg en versjon her for å utnytte de materialene best mulig. Ja, hvilke materialer trenger vi? Hvis du ser den kisten her, så ser du at vi allerede har ganske mye. Ja. Men vi trenger egentlig bare mer av alt. Mer av alt, ja. Spesielt jern trenger vi masse. Jern, ja. Det er en dårlig nyhet, jeg har ikke så mye jern. Men jeg har veldig mye av tinn og kopper og sånne ting. Det er fint. Så det kan vi få ordnet. Det kan jeg få hente av. Ja. Så da tenker jeg egentlig at jeg bare går og graver litt, og så kan du finne det du... Oi, her er det litt til luft. Åh, vi er heldig gitt. Ja, det var heldig, ja. Så hvis du bare vil finne tingene dine, og så putte det i maskinen her. Ja. For jeg har laget et automatisk maskin for å raffinere tingene for oss. Det skal vi få til. Og så tar vi det derfra. Da går jeg opp og henter tingene. Ja. Skal vi se. Må se om vi har hønen vår her fortsatt, da. Har du en høne? Nei, det var en høne som hadde forvillet seg ned i hulen forrige gang. Nei. Og det skaper litt... ja. En høne har jo ikke noe å gjøre nede i en sånn hule, da. Oi, det er natt. Ok. Her er det creep. Det går bra. Jeg tåler natten. Det er bare morsomt. Ja, men... Jeg har en seng her nede. Ok, da snikker jeg meg inn i sengen, jeg. Ja. Ok, da leggetid. Ja. Riktig, greit. Da sover vi søtt. Det var en til jeg skulle gi en shoutout til. Jeg tror det var Jenny. Jeg skulle si hei til Jenny. Eller hilse fra Jenny. Hei, Jenny. Ja, hei, Jenny. Veldig hyggelig. Men Henrik også tror jeg ville et sterkt ønske om å bli nevnt i denne videoen, så du er kul, Henrik. Hey. Yeah, det er bra. Ok. Ja, jo, jeg skulle hente materialene. Stemmer. Sånn. Her har vi det, vet du. Jeg har masse ore, så hvis jeg gjør om de, til sånne pulver, så burde det bli bra. Trenger du lead? Ja, vi trenger lead. Trenger vi gull? Jeg tror gull trenger vi ikke. Det trenger vi ikke til et romskip. Ok, og heller ikke cobblestone, regner med? Nei. Ok, da har vi det vi trenger. Yes, jobber også. Det er spesielt jern og aluminium trenger vi mye av. Ja. Jeg har ikke så mye av det, men jeg skal prøve. Jeg har noe jern, faktisk. Men jeg har veldig lite lyst til å gi slipp på det, men det er greit. For denne gangen, jeg kan gi det. Jeg har faktisk 33 jern. Nei, du husker, jeg driver egentlig og bygger en borg ut på havet, sånn at jeg. Og den borgen trenger jo litt jern da, til å lage sånn gitter og noe, for det er så kult ut, hadde jeg lyst til. Men det er en ambisjon jeg har til en annen gang. Det er raketten som gjelder, ikke sant? Raketten, i hvert fall for meg, er det viktigste. Det er det viktigste. Så da putter vi det oppi her. Vi må komme oss på månen. Utforske månen. Her har vi jern. Hvor er det jern her da? Er det ikke noe jern oppi da? Jo, det er det. Der. Samtidig. Slik. Og så setter vi i gang da, og bruker denne fabelaktige maskinen. Sånn. Så starter vi med tinn da. Tinn og kopper. Der. Ja, jeg har bare tre aluminium dessverre. Det går bra. Ja, det er noe. Ja, ja. Sånn. Og nå, se her, vet du. Oi, her transporteres det automatisk. Wow, Christian, du har virkelig overgått deg selv. Jeg må det, vet du. Sjekk det her, folk. Dette her er fancy. Fordi det jeg hadde tenkt å gjøre nå, er egentlig å hente dette opp i denne maskinen her. Og transportere det over. Eller først lage det da.
smelte det til barer. Men den maskinen gjør det jo automatisk. Og den bruker ikke noe kull eller noe. Det stemmer med, men... Men hvordan får du strøm, Kristian? Er det noe system du har på det? Ja, det går i den store steinborgen vi så på starten da. Ja. Den lager strøm for oss. Den, litt lenger ut på havet, så pumper jeg olje. Som vi gjør om til strøm da. Ja, ok, så vi er ikke helt miljøaktivister? Nei. Men jeg tenker at siden vi ikke pumper ikke så mye olje, vi er ikke så mange, vet du. Så da er det ikke så stort lokalt. Ja, det er jo sant da. Men klima er alles ansvar, Kristian. Jo, det er sant. Men jeg håper at i fremtiden så kan vi begynne med solcellepaneler da. Det er bra! Ja, der hører du det. Han har tenkt futuristisk. Det blir i fremtiden. Ja. Men for å skaffe det så må vi ha litt strøm på høra. Ja, nettopp. Greit. Ok. Uansett så er det bedre enn å brenne kull, i hvert fall. Ja, det kan stemme. Det er helt riktig. Det er i hvert fall miljøsvinneri. Unnskyld, jeg har gjort det en del. Jeg håper du kan tilgi meg. Jeg er litt simpel. Jeg tenkte jeg skulle vise nå fra mitt nye prosjekt. Her borte skal jeg nemlig lage en borg. Til, oi, ny trollmann. Og han er gul. Det er en gul trollmann. Ja, gul? Ja, han er gul. Det har jeg ikke sett for en gang. Nei, ikke heller. Kanskje han er en boss? Kanskje jeg får noe bra til han. Jeg vet ikke, skal vi ta han? Jeg tror ikke jeg kan ta han her på havet. Han har ikke gjort meg nå. Ja, vi går i hvert fall bort hit. Og demonstrerer. Er han på havet? Nei, han står rett ved havet. Men hvis jeg skal krysse havet for å ta han, så banker han meg. Jeg er helt ubrukelig når jeg er i havet. Her skjønner du. Her har jeg tenkt ut på dette havet her og bygge en borg. Jeg har ikke kommet så langt da, som dere ser. Men det skal bli bra. Der borte så danner det seg noen fjell. Det er litt langt unna. Men planen er at imellom dette, denne fjelløya, og der vi holder til, så skal det ligge en borg med en port. Og det skal være min borg. Så all transport mellom disse punktene vil da gå mellom... Her har vi en liten luring. En blekksprutskabat som tror han er tøff i trynet. Hæ? Ja, og du stikker av. Du stikker av. Ja, det gjør du. Greit. All transport over havet da, går via meg, ikke sant? Det blir clever. Har du monopol på det? Ja, eller nå er... Kristian er jo en clever... Søren da! Ikke angri... Nei! Han er jo en luring, han, så han finner sikkert noen alternativ smuglerimåter. Vi får se. Få transportert ting rundt. Sikkert noen elektriske transportmidler, eller... Uansett! Poenget da, det er mest lettvint for meg å krysse havet uten å ta båten hver gang. Pluss at det ser litt kult ut. Synes jeg da. Der oppe bor Kristin nå. Jeg vet ikke om hun bodde der forrige gang. Hun har gjort det ganske fint, egentlig. Ja da, ja, hun har gjort det veldig fint. Hun har en fin trapp. Og... Ja, nå skal ikke jeg forstyrre hennes privatliv om å gå inn der. Men ja, det var ikke verst. Ikke verst. Jeg har faktisk at min lille hytte ser ganske stusselig ut. Nivel. Ja, vi får vel prøve å skaffe noe mer mineraler da. Siden det er det vi trenger. Kan ikke du fortelle litt om deg selv, Kristian? Jeg skal fortelle om meg selv. Ja. Jeg er bestevenn til vennen. Oi! Her var det store ord. Tenk deg det, ja. Hva her, godtar dere dette av barn? Hadde jeg en annen bestevenn. Jeg er populær, jeg vet ikke, på skolen. Det er jo alltid den kuleste. Ja, ok, kanskje ikke heldig. Men, jeg synes det. Ja. Kristian er min beste venn. Ja, og jeg kommer fra Eiksmarka. Barneskole. Ja, og han gikk på samme skole som dere. Tenk på det. Wow. Så det er kult. Jeg bor i Eiksveien, når jeg er hjemme i Bærum. Ja. Men akkurat nå studerer jeg i Trondheim, da. Riktig. Her går det fortsatt for seg. Se på det her. Så han bor i Trondheim. For de som lurer på hvor det er, så ligger det i Nord-Norge. Ok, ikke Nord-Norge, men Midt-Norge. Men jeg synes det er ganske langt nord, da. Det er ganske langt nord. Ja. Jeg kan bekrefte. Sånn. Da... Hvordan skal vi gjøre dette?
Vi går til det lava stedet jeg fant, og så ser vi om vi kan få skaffe noe der. Og her har vi mineraler, vet du. Perfekt. Greit, fram med. Har du funnet en spennende hule? Nei, det er noen huller jeg har holdt på med, men jeg har hoppet litt over en del av disse mineralene. Skal vi se. Mm. Så her blir jo den kjedelige delen av videoen, hvor jeg bare hogger stein. Men skal vi ha den raketten som dere absolutt vil se, så må jeg gjøre denne jobben her. Sånn er det. Skal du ha noe i livet, må du jobbe for det. Samme gjelder på skolen. Altså, vi kan jo lage en gravemaskin i stedet for. Hæ? Skal vi lage en gravemaskin? Vi kan gjøre det, ja. Wow. Ok. Hvorfor har vi ikke gjort det? Eller er det praktisk, eller er det dumt? Nei, det er absolutt praktisk. Ja. Så får Ingold prøver å lage det, hvis du har lyst. Det kan jo godt. Hva trenger du for å lage en gravemaskin? Nei, jeg tror jeg har det jeg trenger for å kunne lage den. Ja. Ja, men det er jeg det. Jeg trenger bare litt tid. Har du lyst til å prøve å lage den? Ja, jeg kan godt prøve å lage den. Ja. Skal se, da tror jeg du må gå på nett for å finne en oppskrift, da. Å nei. Har vi tid til det, barn? Den er litt komplisert. Det er sant. Den er ikke så komplisert. Jo. Jeg tror det nok lønner seg med en oppskrift. Greit, greit, greit. Ja. Oppskrift skal du få. Da går jeg opp i huset i hvert fall, og så skal jeg finne denne oppskriften. Skal vi se. Ja. Kan vi kanskje til og med demonstrere det her? Har du noen side du anbefaler å finne oppskrifter på, da? Jeg er ikke så ruttet på sånt, jeg. Skal vi se. Jeg kan finne det, ja. Ja, eller... Ja, bare... Jeg kan skrive adressen på, så... Det var flott. Skal vi se. Da... Skal vi se hva den heter, da? Sjekk her, vet dere. Her har vi... Internett. Minecraft oppskrift. Her, til og med en norsk side. Hardwork, minecraft.no. Noen som vet om en side med Minecraft, nei, Minecraft oppskrifter. Dagens... Finner du noe? Ja. Jeg gjør det. Ja. Så, nå sender jeg deg link på kurs. Herlig. Ja. Sånn. Ja, for å unnskyld meg et øyeblikk, skal jeg finne denne linken. Link, link, link. Her har vi den. Quarry. Her var den, da. Da ser du oppskriften nederst i hjørnet. Nederst i hjørnet. Jeg er ikke helt nederst i hjørnet. Nei, riktig. Ok, opp igjen med seg. Ja. Det bildet med... Ja, for vi må ha en quarry. Ja, quarry er selve gravemaskinen. Ok, men da trenger vi gears da. Hvordan søren lager jeg gears? Hvis du ser på der det står recipe, som betyr oppskrift. Ja, det gjør jeg. Så kan du høyreklikke på de oppskriftene igjen. Der det står gears, det er sånn blå. Ja. Ink. Da trenger jeg to diamanter. To gull. Tre jern. En diamond pickaxe som er uskadet. Det har ikke jeg, men det har kanskje du. Du kan låne diamanter av meg. Og redstone dust. Redstone, det har jeg jo til og med. Det er bra. Dette er bra. Bra, bra, bra. Ok. Da, oi, det er natt, forresten. Nei. Skal jeg legge meg? Ja, ok. Ja, jeg gjør det. Det kan du godt. Sover vi så søtt. Igjen også. Greit. Men kan jeg kan ikke lage dust nå i den maskinen vi brukte, for den gjør du automatisk om til sånne barer. Ja, den smelter da med en gang. Er det dumt? Ja, hvordan skal jeg få dust da, hvis den smelter da? Ja, men trenger du dust ut noe? Det står jo at man trenger dust. Ah, ja. På hva da? Skal vi se da.
Her har vi det. På redstone dust trenger man. Redstone dust. Åja, ja, men det er bare vanlig redstone. Åja. Man trenger maskinen for det. Da altså. Greit. Ja, det er det som er bra da. Gull og diamond er det man skal få. Greit. Jern, det har vi. Det tersjer jeg fra den fine kisten vår. Skal vi se. Ja. Tar vi... Oi. Ikke alle da. Jeg trenger ikke alle. Men tar man en da? Sånn. Sånn. Der. Tar vi de. Ok. Og så var det... Gull, var det ikke det? Jeg tror det var gull. Ja, det har vi. Og da må vi... Nå er vi opp igjen. Du har ikke... Ja, gull? Det er gull nede i kisten her. Du har det, ja. Ok. Full fart ned. Ja. Det skal ligge der. Ikke det... Ja, så blir det smeltet med gull akkurat nå. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Her var det masse rart. Jeg skjønner ikke hvordan du er så rask med å skaffe alt dette her, altså. Du er 1000 ganger raskere enn meg. Jeg har hatt litt flaks, da. Og gode hjelpere. Ja, det er sant. Naturligvis. Jeg har jo ikke hjelpere. Det fortar jo alt. Ah, hvor er det da? Greit, gå opp her. Her har vi gull. Ok, vi har gull. Og... Da mangler vi bare diamond. Det har du. Ikke? Det har jeg også. Du har det, ja? Det er i... Ja, ja, det er i kisten her ved... Her. I biblioteket. Her er det, ja. Ja, der er det. Oi, da, men det var mye. Ok, jeg gjør sånne ting, så mange, så jeg bare... Sånn. Der. Kristian er helt rå, han har skaffet så mye. Imponerende. Det er ganske imponerende det vi har på gang her, altså. Det må jeg bare si. Jeg tror nok de andre kidsa vil synes dette er tøft. Får høre hva de sier på skolen. Jeg håper det. Å, ikke noe tøft, men det var skikkelig teit, men det blir sykt. Ja, men... Det lærer meg. Ja, du vet. Du vet hvordan det er. Ja. Da har jeg det jeg trenger, tror jeg. Er det bare å lage det da? Ja, er du sikker? Ja, det er bare å starte opp. Men hvordan lager jeg gears? Må jeg slå på det da? Ja, så gears lager du med å ta fire pinner. Se, gears... Plasserer de på en måte i en runding. Ja, ah. Ja, ok, men da, men du må ikke være pinner, for du kan gjøre det med jern og... Å ja, for du må ha gears i midten, ja, for å lage det videre. Ja, så du begynner liksom med... Pinner, ok. ...laveste nivået i pinner, og så bygger du det opp til sten, og så til jern, og så til gull, og så pinner. Til den. Eller jeg har to pinner. Jeg har noen oppe. Her løper vi, folkens. Dette blir bra. Dagens oppdrag er å lage en gravemaskin. Jeg tror det blir bra, altså. Det tror jeg også. Eller jeg håper det. Sånn. Pinner. Her har vi det. Ja, det er tre pinner, da. Wow! Ok, jeg tror vi må lage noe. Greit. Lag litt pinner. Hvis du trenger ved, så har jeg i den... Trykker. Tremannshytta mi. Ligger det litt tre. Ja. Nei, jeg har fikset det nå, tror jeg. Sånn. Ja. Der. Det var en burger. Fikk jeg til og med et achievement. Så viktig er jeg. To... Det er veldig krongent der, altså. Jeg tror vi trengte tre eller fire. Vi lager fire, vi. Sånn. Sånn. Og så putter jeg den her nå i midten. Så tar vi jern. 1, 2, 3, 4. Så skjedde det ingenting. Ikke det. Vent, må jeg lage jernpinner? Nei, det er bare vannpinner. Går det ikke da? Oi. Ja,
Da tar jeg de i en sirkel. En vanlig sirkel. Jeg kan prøve en vanlig sirkel. Kan du gjøre det? Ja. Da er det en i toppen i midten, og en til høyre i midten, en til venstre i midten, og en nederst i midten. Ja, jeg gjorde det. Og så skulle jeg ta woodgear i midten. Ja, men du lager woodgear ved å bruke pinner. Ja, men jeg har gjort det. Og så skal jeg plassere den i midten, ikke sant? Ja. Og så skal jeg ta iron også... ingot ut. Nei, du må begynne med, først med sten. Ok. Rundt. For å få stengear. Ok, da så. Ja. Herregud, altså, jeg var jo seriøst, visste du ikke det? Jesus Christ. Og du skal liksom spille Minecraft, skal vi se. Greit. Gear. I midten der. Og så stein. Go. Ja! Og da er det stone gear. Og så skal vi gjøre om den til jern. Ja. Vi tar jern rundt. Ja. Og da får vi iron gear. Ok, og så skal vi gjøre om den til gull. Begynner å skjønne det. Ved å ta gull rundt. Eller diamond. Du må bruke gull først. Oh boy, da tror jeg ikke jeg nok diamond. Eller ja, vi kanskje. Jeg får se. Der har vi gull. Og så diamond. Og da trenger vi en diamond til. Helsing. Oh my god. Ja. Jeg har. Jeg skal få den til. Ja, det er snakket jeg bare å ta diamantene som ligger i kista hos meg. Jeg skal gjøre det. Dette er dagens prosjekt. Må få gjort det. Ja. Jeg kan ikke avslutte videoen uten å ha gjort det her nå. Da blir de sinna. Det tror jeg. Jeg tror de blir sinna uansett. Jeg tenker de. Remund, hvorfor lager du en gravemaskin? Du skulle lage rakett. Du må se det store bildet, ikke sant? Ja, men man lager gravemaskin først. For å lage en rakett, så trenger du en gravemaskin. Dette vet jo alle. Det er flere steg. Ja. Ok. Diamond. Ups. Så grådde jeg meg, skal vi se. Sånn. Der. Til midten. Der har vi en diamond gear. Ok. Yeah. Så jeg skal riktig nå, så ja, nå lukter jeg selvfølgelig det vinduet da. Se. Altså, du trenger to diamond gears. Tre. To, ja! Og så to gull og tre iron. Damn, det her blir en del, altså. Men det går bra. Ja. Da har vi en diamond gear. Ok, neste. Det er mer jern. Det er mye jern, da. Nå er det ganske fullt i mitt inventory her, men det går bra. Sånn. Skal vi se. 1, 2, 3. Nei, det er jo. Remund da, du husker jo at du skulle ta stein først. Kjøtt du det? Synes du er veldig streng på deg selv? Jeg må, ja, det er mest barna som er så streng mot meg. For jeg er voksen etter jeg kunne dette her, ikke sant? Så da... Ja, det burde du. Hvis jeg ikke gjør det riktig, da er alt gærent. Da får jeg høre det. Så jeg kommer sikkert til å høre det i morgen, nå som jeg har gjort feil. Men hvis jeg forteller det selv, da gjør jo ikke de det. Jeg vet hva, jeg synes barna skal være snille med deg. Ja, det synes jeg jo, men det betyr ikke at de er det. Eller hva, barn? Nei, det er skikkelig teit. Ok, ja, får vi se. Sånn, da har vi to diamond. Herlig. Kan vi sette sammen sånn. Ok, to diamond, og så to gull. Og dette, sånn. Så er det stein. Ja, nå begynner jeg å skjønne det. Det var ikke så vanskelig. Jern. Dette her krever som sagt mods. For de som lurte på det. Så... Ja. Men dere kan ikke gjøre dette hjemme uten å ha... disse modsene. Du heter, eller de heter Christian, de modsene. Ja, den her heter Buildcraft. Buildcraft. Ok, husk det. Buildcraft, da kan du lage sånne ting. Du trenger det, og du har en PC, du kan ikke gjøre dette på en iPad. Viktig, altså. Sånn, og så gull, og vi mangler selvfølgelig en gullbar. Nei, gattis. Det er sikkert over der. Sånn. Vi låner og låner. Skal vi legge fra oss dette her, for det var jobben vår.
flink, Øyvind. Dette er bra. Sånn, ja. Se der. Ok. Gull. Da har vi to gull, og så var det tre jern. Ja. Ja. Og pinner. Her bør være flink til å mine, altså, Kristian, ellers så har vi kastet bort mye tull. ja, den er ganske morsom. Eller ja, den er fin å mine, og den er ganske morsom. Så bra. Den er morsomt, det er bra. Greit. Ja. Og så var det redstone dust, det har vi, og en diamond. Da mangler vi bare pickaxen, Kristian. Ja. Så er vi i gang. Hadde du Sweet. En det? Mm? Hadde du en diamond pickaxe? Eller må jeg lage det? Jeg kan lage den. Nei. Jeg kan jo lage den. Herregud, vi har jo diamond. Yes, jeg er så uvant til å ha diamond. For meg er det liksom, wow, diamond. Sånn. Sånn. Ah, konge! Ut og lage den. Sånn. Ja, men først så skal jeg gi tilbake resten av diamonden, så ikke jeg er en typ. Fikker av med det. Ja, jeg føler at skal jeg lage en diamond pickaxe, så må jeg fortjene den. Så da skal jeg ha den selv. Hvis jeg skal ha den selv, så må jeg lage den selv. Og skaffet alt selv. Geit, da skal vi bygge. Har du noe gull? Ja, det har jeg. Jeg lånte det, skal vi se. Ja, så bare kan putte det tilbake. Satt tilbake. Og jeg kan gi tilbake jern også. Ja, flott. Og jeg kan gi tilbake noe mer. Det var gull. Greit. Ok, på tide å bygge. Den så sånn her ut. Da var det jern, jern, jern. Jern, jern. Og så redstone der. Så var det gull var i midten, ja. Jeg ser ikke helt hvordan det skal bli en traktor, men ok. En traktor? Eller gravemaskin. Gravemaskin? Der, ja. Ok, quarry. Sånn. Da har Sweet. Vi en quarry. Ok, er det bare å plassere den hvor som helst? Nei, ikke hvor som helst. Nei. Det er veldig viktig, ellers kommer det til å bli kaos. Greit. Det er veldig viktig at den plasseres riktig sted. Ok. Skal vi se. Så først skal jeg bare lage en sånn. Ok, da blir det med meg. Ja, ja jeg kommer. Kult. Og så går vi på flaten, og så finner vi et sted å plassere den. Oi, det er natt. Det er litt. Ja, ok. YOLO. Ja, YOLO. For de barn som lurer på hva det betyr, så betyr det You only live once, er det det står for. Det betyr du lever bare én gang. Og det er jo litt sannhet i det, er det ikke, Kristian? Absolutt. Det er det. Selv i Minecraft. Selv i Minecraft, eller gravekraft. Eller skapelse, jeg vet ikke helt. Ja, ok, men da bare går jeg og legger meg. Og så kan vi ta det på dagstid. Ja, jeg også. Jeg må komme meg i seng før en creeper kommer. Må ikke finne creeper. Ja, det er en zombie. Zombie. Ok. Er du? Her er alt en eller annen møkka... Nei, det er ikke bra. Utrolig. Sånn. God natt. Ja, god natt. Nå har vi sovet slutt. Og da er det den store dagen. Den store dagen, ja. Og Kristian. Ok. Drep han. Der. Haha. Det er lett, vet du. Ok, så hvor vil vi grave? Vi vil grave... Oi! Enemy! Kill him! Det er bra, ja. Godt jobba. Vi kan grave her borte. Her er det fint. Creeper. Creeper, creeper. Ok. Hvor? Bak oss. Det går bra. Og en spoder spider. Ja. Ok. Ok, men hvis vi graver... Her eller noe? Det er ganske langt borte. For det kommer til å bli et stort, stygt hull av gravmaskinen. Oi, kult. Så... Så her da. Så hvis du står her hvor jeg står. Ok. Og så peker du liksom mot den veien jeg står, og så plasserer du den på bakken. Ok, vent da. Finner den frem inn her. Ok. Og så legger jeg den frem nå.
Ja. Oh! Wow! Sånn Tøffe er saker. det. Nå begynner vi å nærme oss. Nå skal vi bare plassere i strøm til denne maskinen vår. Så skal vi se. Okay. Jeg gir deg, her er det noen ledninger. Hvis du plukker det opp. Ja, oi, kult. Ha, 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 jeg er en elektriker. Og hvis du går til der var de andre ledningene der, og så bare kobler du til de. Tar den bort til maskinen. Mm. Tøft. Når den helt bort hit da. Vi kan prøve. Ja, jeg håper. 49, det er ikke så... Ja, vi prøver. Kom an. Kom an. Kom an. Det klarer vi. Viktig, ja. Der, ja. Strøm er tøft. Må litt ned. Oi da. Sånn. Wow. Du er ikke så flink på dette, Vemmen, tenker folk da. Det er sant. Nei, nå kommer det tre i veien. Nei! Ok, vent da, jeg går unna. Eller? Ja, vi går unna. Jeg har bare 19 igjen da. Nei, jeg tror det holder. Eller nei, det gjør kanskje akkurat ikke. Det finner vi fort ut da. Ja. Ok, jeg trodde jeg hadde nok, ja. 10, 8, 9, 8, 7, ah, come on. 6, 5, 4, 3, 2, okay. 1. Jeg går og lager litt til, ja. 1. Ja, vi må ha litt til. Ja. Jeg tror vi har litt gull. Wow, da har jeg lagt seg stein rundt, da. Er det vi som har gjort det, eller er det den? Nei, jeg har lagt stein rundt. Kult. Jeg kan legge litt mer stein rundt, ja, mens du lager. Ja, nei, det var egentlig bare for å gjøre det litt finere. Det kan jeg være med på. Vi gjør det. Men, sånn. Skal vi se. Herregud, jeg ligger bare. Ok. Hvor mye mangler vi egentlig, cirka? Av ledningen? Skal vi se, vi mangler vel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kanskje? 10? Ja. Ok. Det skal vi klare. Det er bare gjetning da. Ja, ja, men det holder sikkert. Hva er det man trenger for å lage en strømledning da? Er det plastikk? Og kopper? Nei, man trenger bare egentlig gull og glass. Gull og glass, kult! Da må vi lage strøm etter hvert, folkens. Det blir bra. Da skal vi se, nå har jeg laget 16 til. Jeg ser jo veldig bra. Nei, vi lager 24, vi får være på sikker siden. Så. Sånn, da skal jeg løpe opp til deg. Nå er jeg spent, altså. Veldig, veldig spent. Ja, det er jeg også. Jeg håper virkelig at det fungerer. Ja, hvis ikke, så skuffer du en hel helg med barn. Ja, ikke si det da. Jeg håper du kan ha det på samvittigheten din, Kristian. Det kan jeg. Husk å spise også. Ok. Du. Ok, hvor er det du er? Der er du. Her står jeg. Hallo. Da bare fullfører jeg ledningen, da. Det blir bra. Tort, tort. 6, 8, 9, 10, 11, hva skal jeg si? Ok, og nå? Så får vi se, da, om det skjer noe etter hvert. Oi, se her, da. Wow, folkens, sjekk det her! Det er magi! Nesten. Oi! Wow! Her er vi i gang, vet du. Dette er hvordan man miner, vet du. Du trenger ikke sånn gags. Dette er Minecraft, vet du. Sånn. Men jeg ser at vi kunne trengt litt mer strøm for å gjøre den litt mer konsistent. Og er den litt dårlig. Men ellers går det bra.
Ja, for den går saktere og saktere jo lenger den kommer. Nei, den går bare litt sakte fordi vi lager litt for litt strøm. Jeg tror den bare gikk litt fort i starten fordi vi har litt opplagret strøm Ja, ok. i systemet. Men nå er liksom det borte. Ja. Dette er hvordan vi Nei, så den er, står der fast og jobber. Det er egentlig veldig greit. Tøft. Og den går helt ned til bånd, eller? Den går helt ned til bånd. Kult, så da er det bare bedrock på slutten? Ja. Kult. Og så dukker det opp i den kisten her. Alle tingene. Wow. Alle ting. Oi, se der, ja. Der dukker det opp. Utrolig, hæ? Helt fantastisk. Jeg føler at nå har vi lært litt, altså. Dette er hvordan de... Ja, sånn gjør man det ordentlig også, sikkert. Eller, okay, kanskje ikke helt, men... Det er litt sånn kult, da. Man kan lage dette i Minecraft, liksom. Ja. Nei, så dette er en god start på å få til å kunne lage romskip. Ja. Da, nå har vi en fin start. Da... Dette er fase 1. Da er fase 1 gjort klart. Og det betyr at vi avslutter denne episoden. Ja. Og i neste episode, når jeg logger inn, så skal jeg logge inn nøyaktig samme sted. Da skal vi se hvor langt den har kommet. Det tror jeg blir veldig spennende. Ha det bra. Vil du si ha det, Christian? Det vil jeg gjerne. Ha det bra. Ha det bra. Vi miner. Det var morsomt. Ok, greit.